Dere er altså en, det er ved ryggen dere der. Hvor mange ganger gjør dere det da? 20. 20 sånne. 15 eller, og så begynner det litt forsiktig da, du kan ikke begynne på for fullt. Nei. Ja, det ser bra ut det der da. For det er for magen og for, det er for ryggen og hoften og alt det er da sikkert. Ja, det er for hele antagelig, men Ja. det er noe fint for ryggen i hvert fall. Ja. Ja.